Det jeg driver med nå å legge på litt analog springreverb og klang og sånn. Jeg driver og lagt på litt båndekko tidligere. Fra USA. Veldig spent på om den ødelagt eller ikke I posten, for den over 100 år gammel. Det en Marxophone. Thank you.
driver og sampler litt, for det mulig jeg fører til Stockholm, og da mulig jeg bytter ut den rammen her. Men så det jo det, at den ikke begynner på samme sted, det noe av det man ofte ikke tar hensyn til når man sampler en melotron. Det tar litt tid før den strekker seg tilbake, den bånda. Så får vi ha ulike start points, holdt jeg til. Avhengig av hvor lenge jeg slipper opp før jeg trykker den ned igjen. Samplen melotron vanskeligere enn jeg skulle tro, siden det på en måte en tidlig sampler, så man vil jo tro at det bare å trykke ned, men det så mye nyanser, velocity touch, pitching, tilfeldige klikkelyder, popping, avslutninger. Hør på den her, for eksempel. Slutten skjer den helt magisk når man trykker ned flere enn en tangent som ikke kan gjenskapes i samples. Selvfølgelig også noe hvor hardt du trykker ned, og det vil også den der. Det virker også inn på hastigheten, så pitchen kan synke litt, og det så mye variabler. Dette selvfølgelig ikke for wobbler, vi bruker jo ikke digitale samples. Det her bare for sikkerhets skyld, sampler jeg det nå. Men vær sikker på at vi ikke kommer til å bruke noe samples i Wobbler også. Thank you.